Jeg er oppvokst i internasjonale selskap. Internasjonale selskap som PricewaterhouseCoopers, IBM, Colliers International, og så videre. Det er helt klart at det er forskjellige holdninger til hva en arbeidsplass er, hvis man ser på en skandinavisk kultur og på det andre ekstreme en amerikansk kultur. Men at vi kommer på jobb for å sammen skape resultater som vi er enten pålagt av våre eiere eller styret, er helt klart. Og det betyr at vi må gjerne ha gode nordiske arbeidsmiljø, men det må være helt klart at vi er på den banen, det vil si jobben vår, for å levere de resultatene som vi har forpliktet oss til å levere. Og metaforen er jo et fotballag. Et fotballag går jo ikke på banen kun for det gøy. De fleste som går til en jobb, går dit for å bli best på det de har valgt å bli gode på. Det organisasjonen har valgt er viktig for den organisasjonen, altså bli best. De har gått på jobb for å være med på en verdiskapningsprosess, altså å tjene penger. Og så har man gått på jobb for å ha det gøy. Og jeg tror i den rekkefølgen skal man gå på jobb. Bli best på det man velger å gjøre og de arbeidsoppgavene man har tatt på seg. Være med i verdiskapningsprosessen, altså tjene penger, og så ha det gøy. Da blir det gode organisasjoner.